Peter er PhD-student ved Institutt for Kjemisk Prosessteknologi på Gløshaugen. Han deler kontor med 3 andre PhD-studenter, en fra India, en fra Ghana og en norsk jente som heter Eva. Eva og Peter jobber på samme prosjekt, og om 2 dager skal de ha en presentasjon på et seminar. De har det travelt nå, og Peter er ekstra stresset fordi foreldrene hans kommer på besøk i morgen. Derfor har han egentlig ikke tid til å spise lunsj i dag, men Eva synes han skal ta en liten pause. Blir du med i kantina og tar en kopp kaffe? Nei, dessverre. Jeg må gjøre ferdig presentasjonen. Er du ferdig med din del? Snart, men jeg trenger en pause nå. Dessuten har instituttlederen bursdag i dag, og han har med bløtkake. Å? Det visste jeg ikke. Bløtkake? Han sendte en e-post om det i går. Han er 50 år i dag. Du liker bløtkake, ikke sant? Jo, det gjør jeg. Men jeg har det så travelt. Er det uhøflig å ikke være med i kantina? Jeg vet ikke. Kanskje. Jeg kan hjelpe deg i kveld, hvis du ikke blir ferdig i dag. Å ja, takk. Kan du lese korrektur på min del? Ja, det kan jeg. Ikke noe problem. Etter pausen må Peter skrive en e-post til veilederen sin. De har et møte i morgen klokka 10. Men Peter vil gjerne utsette møtet til etter lunsj. Han skriver: Hei, Arne. Jeg vil gjerne utsette møtet i morgen til etter lunsj hvis det går bra for deg. Jeg har glemt at jeg skal til legen klokka 10. Jeg sender deg et dokument med noen hovedpunkter til presentasjonen. Se vedlegg. Har du tid til å se på det før møtet? På forhånd, takk. Vi snakkes i morgen. Med vennlig hilsen, Peter. Maria og Julie er mastergradsstudenter i musikk. Nå skal de reise på en konferanse i London. Det er mye å ordne før de drar. Maria skal holde et innlegg på konferansen og er nervøs. Hun ringer til Julie. Hei, Julie. Jeg er så stresset nå. Jeg har ikke tid til å tenke på praktiske ting. Jeg jobbet med innlegget mitt i hele natt. Slapp av. Jeg har ordnet med flybilletter og hotellrom. Har du ikke sjekket e-posten din i dag? Jeg sendte over alle dokumentene i går kveld. Du kan bare skrive ut reisebekreftelsene. De gjelder som flybillett. Vi har dessuten fått et flott hotellrom. Jeg har fikset alt. Tusen takk, Julie. Det var gode nyheter. Hvordan går det med innlegget forresten? Er du ferdig? Ja, nesten. Jeg tror jeg blir ferdig i kveld. Hvis du vil, kan jeg komme og høre på innlegget ditt i kveld. Tusen takk. Kan du komme klokka 8? Ja, det kan jeg. Det passer bra. London er en flott by, synes Maria og Julie. Maria har vært der før, men det er lenge siden, så hun husker ikke så mye. Julie har aldri vært i London og gleder seg til å se byen. Når de kommer inn til sentrum, må de først sjekke inn på hotellet. Maria spør resepsjonisten om det er internettilgang på hotellet. Resepsjonisten svarer at det er gratis internett der. Maria blir glad. Begge får brukernavn og passord av resepsjonisten. Maria og Julie går opp på hotellrommet for å slappe av litt før de drar ut for å se byen. Julie finner en colaboks i minibaren og legger seg på senga mens Maria finner fram den bærbare PC-en sin. Skal du jobbe nå? Neida, det skal jeg ikke. Men jeg venter på respons fra veilederen min. Han sa han skulle sende meg en e-post i dag. Jeg bare må sjekke. Ok, men jeg vil ut og se litt av byen snart. Kan du skynde deg litt? Ja da, jeg skal skynde meg. Jeg har ikke fått noen e-post forresten. Men du? Ja, hva er det? Kan du høre på innlegget mitt en gang til? Det tar bare 15 minutter. Selvfølgelig. Men når du er ferdig, går vi ut og ser på byen. Maria presenterer innlegget sitt for Julie en gang til. Nå, hva synes du? Jeg synes at det er kjempebra. Hvis du blir nervøs, må du trekke pusten dypt og slappe av. Du må også huske på å snakke høyt og tydelig. Tusen takk. Nå kan vi gå ut og oppleve London.